Hei, jeg heter Liv Maria Roggen, og jeg har fått det gledelige og utrolig morsomme oppdraget å skrive neste års tingingsverk til Vossajazz. Så nå sitter jeg og putler og ordner og koser meg veldig med alle planer, og så får vi se hva det blir når det nærmer seg.